Ja, det ble en god del skyer i dag i Medellin. Det er godt at ikke det var i går. For da hadde det ikke vært like trivelig. Dette er sentrum av Medellin. Nede der så står det en questador. En sånn indianerdreper på sokken. Ja, her ser dere han. Hernán Cortés. Kanskje ikke det snilleste menneske i hele verden. Gjort mye fantenskap for mange år siden. Og her er rådhuset i Medellin. Neste gang vi er i Medellin, så skal vi lage en video ifra Castillo de Medellin. I fjor så lagde vi jo en ifra det romerske teater og museet. Det var i begynnelsen av september, så den kan dere jo søke opp. Jeg synes den ble veldig, veldig bra. Nei, nå er vi på jakt etter en plass å ta en kopp kaffe i. Og så skal vi kjøre tilbake til Mérida etterpå. Alle barene i Medellin komprimert. Bar Alonso. Og bar... Hva der står? Palomares. Og så leser navnet på denne baren, det er litt verre. Anca Larmati. Ja, de har en veldig fin dekorasjon. Dere skal få se. Her er det en bar som har en veldig, veldig kjekk dekorasjon. Se på den gamle. Det er ikke noen sånn digitale greier dette, nei. Det er en forriktig kinomaskin. For nitratfilm. Brandvernkanaler og det hele. Og det er ikke alt for kjekt å merke. Marino. Et merke som jeg er relativt ukjent med. Og det er ganske spesielt, for jeg er jo utdannet kinomaskinist. Og faktisk sensor for kinomaskinist-sertifikatet. Nei, dette var en sånn kjekk ting å ha.
nå tog et vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?